Økonoxnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Åh, det kan ikke stemme, Knut. Du må ha tatt feil. Altså, når de viser smittetallene på spansk TV, så ser jeg bare en annen vei, sånn som bare en kvinne kan. Men jeg har jo for så vidt innsett det for lange tid siden. Afrikamutasjonen har kommet til Spania. Uff. Nei, jeg skal på en kule tur i dag, sånn som Giske. Han likte best kule turer, han var ikke så veldig opptatt av kultur. Nei, vi skal på Rogaland Teater og få oss litt kulturopplevelser. Vi skal se en musical som heter Sida på en søndag. Et gjestespill. Ja. Men vi må jo først høre siste nytt i fra Santa Fe. Så jeg tror at vi rett og slett setter over til Knut og hører siste nytt derifra. Hei, hei, bloggere, smitteverneksperter, fintfolk. Her er mildest talt sånn ymse i dag. Men det er mye mildere enn det har vært. Det blir det jo gjerne når det er overskyet. Holder på varmen. Fuglene kvitrer og virker så de innbiller seg at det er vår. Det er nok litt tidlig å sette i gang med reirbygging. Jeg kjenner bare to smitteverneksperter. Den ene snakket jeg med lenge på telefonen i går. Arel Helgeland heter han. Så kjenner jeg en annen smitteverneksperter. Han har 25 års yrkeserfaring og en lang medisinsk utdannelse. Dels gjennom forsvaret og dels ved universitetet her i New Mexico. Det som er litt rart er at Arim har fått utdannelsen etter hans sted, for de sier helt totalt forskjellige ting. Jeg skulle nesten tro de ikke snakket om samme ting. Men det er noe sånn det. Men Arel har jo nå i månedsvis overbevist oss om at det er ett land som kan dette her med pandemikontroll. Og jeg trenger ikke lage det som noen som spør konkurranse, for jeg tror alle vet hva land det er. Spania, de kan det. De tar det alvorligt. De har greie på dette her. Men altså, i dag så hadde jeg ikke så mye annet å gjøre på. Så jeg brukte en times tid på computeren og drev å sammenligne ulike land i verden, spesielt de som har hatt de helt absolutt høyeste smitteutbruddene, sånn som
Som ja, England, USA, Spania, Italia, Portugal, Frankrike. Ja. Og så, på tross av at Spania er best på dette her, så klarte ikke jeg å finne et eneste land i hele verden som har tilnærmelsesvis så eksplosiv spredning som Spania. Så, til og med Sverige og USA er på vei ned. USA har vel gjort alt galt, men de har flata ut og er på vei ned. Og Sverige, som ikke har gjort omtrent noen ting, bare latt det løpe løpsk, de er faktisk også på vei ned. Og så kommer da den flinkeste i hele klassen, Spania. Og de har klart å firedoble smitteantallene på mindre enn 2 måneder. De liksom, hvis de fortsetter den kurven de er i nå, så vil de sette en ny verdensrekord. Så det er noe som skurrer der, men jeg finner ikke ut hva det er. Men Arild kommer nok til å forklare det til oss, sånn at vi virkelig skjønner det, en gang for alle. Ok, men det får holde for i dag. Det var i hvert fall hyggelig å prate med deg, Arild, men jeg tror vi må ta oss og få en liten justering på faktene. Hva dette her svineriet angår. Ok. Ha det bra, vi snakkes. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Her er NRK Dagsnytt klokka 8. Det er ventet at regjeringen i dag innfører strengere smitteverntiltak i flere av Oslos nabokommuner. Det skjer etter et utbrudd av den britiske koronamutasjonen i Nordre Follo. I går ble det innført svært strenge tiltak i Oslo og 9 kommuner sør for hovedstaden. Flere kommuner nær Oslo har bedt om ytterligere tiltak for å hindre spredning av mutantviruset. Blant kommunene som kan bli omfattet av nye tiltak i dag er Asker, Bærum, Lørenskog, Drammen og Lillestrøm. Ikke stemme, du må ha tatt feil. Det var ikke han du så i går. Han på et møte i god i morgen. Jeg hater å se han dra. Det kan ikke stemme, du må ha tatt feil. Og mange har samme bil som han. Kort veldig thank you.
høflig og korrekt. Heller ham enn deg. Jeg ikke full. Nei, takk. Jeg har øvd på det jeg skal si nå. Hvorfor fryser jeg? Er det blitt nervøs? Ingen drink, takk. Alla meg snakke, jeg spyr på problemene dine på jobb. Jeg hater å dans med sjefen til jul. Jeg gir faen i hva naboen tror. Du sier at jeg alt for sky. Jeg trenger noe mer enn livet her. Det gjør meg jo galt, nei takk. La meg snakke. Du skal få ditt sjans til å si jeg et barn. Få klarhet i ting, du rører meg ikke, du våger ikke, det ingen spøk, så trekk av deg fire. Ikke stikk av, det ingen hjelp i det. Kom nå, vi må da vel ha tid til å snakke. Mor, jeg har så mangt å si deg. Jeg og Joe har hatt et oppgjør. Dette det siste brevet som stemplet i New York. Jeg har møtt en filmproducer. Ikke le, han heter Sheldon. Han en sånn som alle kaller svigermødrestrøm. Han drar til California, og han vil at jeg skal bli med. Takk for at du skrev. Jeg blir så glad når jeg får brev. Og bildene fra gata jo helt fenomenale. Tenk deg, Sheldons mamma liker også Elvis Presley. Mor, jeg slett ikke deppa. Og så snart jeg i orden, så vil jeg at du tar med far og kommer til LA. Jeg må kjøpe solkrem, så nå stikker jeg til Macy's. Jeg skriver snart igjen når jeg har fått et sted å bo. Thank you.
Thank you.
hjertet med en løgn. Du fikk meg til å tro du elsket meg. Du stjal mitt hjerte med en løgn. Jeg trodde jeg var alltid varm for deg. Trodde jeg, men jaggu tok jeg feil. Jeg trodde jeg var alt for deg. Du kunne brukt din smiger annet sted. Du sa du trengte bare meg. Jeg bygde luftslott på en rosenrød sky. På en mann som er lagd av sand. Ringe og natta flørte flere frokost og småprat i senga. Men jeg lengter så jævlig. Hva det du har gjort?
ungen kan vi till och med få barn. Ingenting här är som hjemme. Ta med för exempel kaffe. Den är tynn och sur och allt för dyr och helt udrycklig. Jag samlar svårt att dricka som inte är helt full av snurrslaps. Och för en ordentlig pause skulle jag ha gitt mitt liv. Men tillbaka till han nye, han kan inte sitta still. Han är långt fram mot huppin och han dansar som en gud. Han reiser ganska mycket som jag sitter här och väntar. För en gångs skyld så tror jag kan se jag har. Ett blick som möter mitt.
enkelt, jeg vet hva jeg ønsker meg fra deg. Ta meg med et sted. Thank you.
vet att du tar sig. Det är nog
blir 15 år igen. Här kanske dropper vilden prater. Är du det du vill? Har jag sagt något galt? Ja, jag har visst det. Låt mig snacka en sal av ett. Kom nu. Vi må da väl ha tid till att snacka. Var ikke det en kule tur? En kule tur til Rogaland Teater. Det må vel ha vært i 1991 det. Det var 1991 tror jeg det må ha vært. Ja, velkommen til kaffebloggen på en søndag. Det er da vi kan si det. Ja, smittevernsekspert, ja. Ja, du vet at når det gjelder smittevern, Knut, og i hele tatt alt som har med helse å gjøre, så har helseminister Bent Høie og meg, vi har akkurat samme utdannelsen innenfor akkurat det spesifikke området som heter smittevern og pandemi. Der har vi akkurat samme utdannelsen. Det er ikke verst at jeg kan skryte av å ha samme utdannelse som helseministeren vår. Men skal man si at det på mange måter gikk han fem på. Fem på H.
En stund siden så hadde vi en utstilling her på Hå, vi kalte det Malervenner, og en ja, litt eldre generasjon av kunstnere som stilte ut. Denne gangen har vi fått en av vi sier, våre lokale kunstnere på tilknytning til distriktet her, Stanley Stornes, til å velge noen av sine malervenner og lage en utstilling. Og selv om kunstnerne her vel ikke er helt like gamle, så er dette nok så mye av en generasjonsutstilling. Det er fem sentrale kunstnere i en viktig kunstnergenerasjon i Norge. Den som mer enn kanskje noen annet har formet det kunstlivet vi har nå. Gjennom sitt arbeid i organisasjonene, gjennom undervisning og gjennom å være dyktige kunstnere selv. Nå har jeg vel i stor grad disse fem her i hvert fall overlatt vervet til andre og konsentrere seg om å lage fin kunst. Så vi synes det var rette tida å ha utstillingen på nå. De gjør det da i mange ulike teknikker, vi har grafikk, oljemaleri, tegning, vev og så videre, og i hvert sitt kunstneriske språk. Det stod jo i Aftenbladet at de alle var på lei etter sitt urspråk. Så får vi da se om de har funnet det her. Si hvem de er. Det er jo da Stanley Stornes, som er kjent her i distriktet. En allsidig kunstner. Lett gjenkjennelig, men stadig i utvikling. Og de elementene vi kjenner igjen i bildene hans får stadig ny utforming i stadig nye sammenhenger. Sissel Folkbjørnsen, for meg en sterk malerisk kunstner, men hun maler ikke med olje, men med vev. Bilder med et sterkt uttrykk, men samtidig enorm vare i detaljene, som da skaper en stor spenning i bildene. Bjørnulf Opdahl, en av de virkelig allsidige kunstnerne i Norge, her i stor grad da som landskapsmaler, fanger inn Kyst-Norge, kanskje i stor grad det vestlandske landskapet, i mange gråtoner, mørke farger, men så også med et enormt lys i det grå, og uhyre mange nyanser. Det er verdt et studie i bildene, og sterk stofflighet i det. P. Kleivas bilder har jo utgangspunkt i et landskap, men de er jo sånn reduserte, han har tatt vekk nesten alt, så nesten ingenting står opp, men likevel så er det nesten ingenting et rått, kraftig bildetuttrykk som virker sterk. Jeg synes det er uhyre dristig gjort, men så er han så dyktig bildetkunstner at han får det til å få ut til å være helt naturlig og enkelt også, jeg fatter ikke helt. Så Kjell Nymoens bilder er vi annet hver. Han reduserer ikke, han vel mer legger til. Av disse kunstene er han her, er han fortelleren, dikteren, som forteller, dikter oss inn i et romantisk landskap, et eventyrlandskap, et fantasiens landskap og kanskje. Tilsammen ble jo dette en veldig omfattende utstilling, og det hadde vel egentlig fortjent en separat utstilling hver, men slik ble det nå ikke denne gangen da. Så til publikum må jeg si at det er mye å forholde seg til, må bruke god tid, kanskje komme tilbake flere ganger, sånn som jeg har gjort og har tenkt å gjøre. Tror ikke det går an å leve seg inn i alle bildene på en dag. Man kan jo også lete etter fellestrekk hos disse kunstnerne, og det tror jeg også de finnes. Det er ikke folk som har meldt seg ut av virkeligheten dette. Det er bilder som forholder seg til en yttre virkelighet.
men de maler ikke direkte det de ser. De maler det de har sett, sier de selv. Kanskje de maler en erindring. Jeg tror at bak bildene her ligger opplevinger, gjerne sterke opplevinger, som maler de erindringen om den opplevingen. Og at bildekunstnere erindrer visuelt, er vel ikke så veldig overraskende. Ja, de var på leit etter sitt urspråk. Jeg tror kanskje de ikke har funnet det ved denne utstillingen heller. Og kanskje er ikke greit at de ikke har gjort det. Kanskje i denne sammenhengen også at det er veien og leitingen som er mer verdt enn det endelige målet. Og det er jo greit at de leter i sitt eget språk og sin egen vei og setter sine egne spor. Det er ikke folk som vender om og tar en ny retning i hvert et veikryss de kommer til dette. Det er folk som vet hva de vil, som utvikler sin kunstneriske bane på en selvstendig måte. Da vil jeg gratulere de med utstillingen, og at vi alle har glede av utstillingen, og kunsten la hjertet til lykke med utstillingen. Kollektivutstillingen 5 på H fra 1993. Ja, jeg vet ikke om det er åpent på H. Når jeg ser fargekartet, detaljerte fargekartet som viser forskjell på regionene i Spania, har også faktisk med Norge. Og Oslo er jo ikke fullt så rødt, eller Østland er ikke fullt så rødt som her i Estremadura. Men Sør-Rogaland er det faktisk. Så hva smittetallene der er, og hvordan utviklingen blir, om det blir like gale som her i Spania. Vel, vi får se, eller rettere sagt, høre kanskje. Og den som tok han, det var Oe i Strømmen. God morgen, her er været fra Strømmen. Jeg er så blitt søndag, og der kom til et lite strøm og noe kvittner. Jeg kommer vist litt til midnag i dag, men ikke noe av betydning. Det blir kaldere, det ligger rundt null, og nattemperaturen skal ligge rundt en 3 minus. Ellers så blir det ikke mye vind. Det blir en så laber bris fra øst, sånn, mellom 1 og 3 meter i sekund. Solen får vi ikke se i dag, fordi at det blir overskyet, som om det var noe nytt. Solen går likevel ned cirka en, ja, jeg forstår ikke, går ned, altså, jeg har aldri sittet i solen med bein, men det er ok. Hvis dere vil ha det sånn, så går ned sånn cirka en, hva tid er det nå, 10:04, ja. Ha en riktig god søndag, så snakkes vi i morgen. Hei, hei.
du inne litt morsom og gode. Derfor jeg liker deg så godt. Har alltid gjort det. Siden første gang vi traffs ut forbi Einar Bu. Ja, jeg har heller aldri sett en sol med bein. Hvis det noen som har opplevd å se en sol med bein, så skriv det i kommentarfeltet. Så får vi se. Eller kanskje rett og slett sagt, lese kanskje. Og nå, siden dette en radiohistorisk blogg, så skal dere få høre originalen. Otippet at det var NRK Rogaland. 1981, oktober. Der klokka 7:15. God morgen, her Stavanger, fredag 16. oktober, fortsatt i paraplyens tegn. Dagens tilbud til nå i alle fall regn. NRK-monopolets stilling har vært et sentralt tema den siste tiden, ikke minst i forbindelse med regjeringsskiftet. Ole Bjørn Rongen har fundert på dette. Hva vil vi kunne høre på radioen når monopolet mykes opp? Blir det noe slikt? This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the stars. Nå hørte vi nettopp en kjenning som gikk på lufta her i Stavanger-området sist helg, nær P2-frekvensen. Og du, Knut, representerer Radio Cities. Hva er det egentlig dere står for? Vi står vel ikke egentlig for noe, men vi er da en gjeng med ungdommer i alderen 18 til et par og 20 år som prøver å myke litt opp omkring NRK-monopolet. Ja, men det er vel en form for selvtekt, det er jo ulovlig det dere driver med. Det er ulovlig, ja, men graden av ulovlighet, den ser ikke som så veldig... Jeg føler ikke vi gjør noe veldig lovbrudd i alle fall. Men hva risikerer dere hvis dere da blir peilet inn og tatt? Ja, da kan vi jo. Da blir vel stort sett utstyret inntatt, og det blir trua med bøter, men det har foreløpig ikke blitt gitt. Så dere føler dere ganske trygge? Jeg føler meg ganske trygg, ja. Hva slags folk er det dere vil nå med sendingene deres? Vil nå? Vi prøver jo å nå grunn alle grupper, men selvfølgelig så blir jo programmene lagt til en aldersgruppe da, som passer omtrent til vår egen alder, og dermed så blir det spilt mye musikk og kanskje for lite seriøst stoff sett ut fra andres øyne. Ja, men nå vil dere da på egen hånd være med og mjuke opp NRK-monopolet, sett at alle andre grupper som hadde spesielle interessegrupper å henvende seg til også begynte med det samme. Vil ikke det bli nok så kaotisk i etteren etter hvert? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Det er svært langt igjen til det begynner å bli kaotisk. Da må man opp i 30-40, opp imot 50 stasjoner på etteren, og det er svært lenge igjen før det er så mange stasjoner i Stavanger i alle fall. Så kaotisk, det tror jeg ikke det kommer til å bli. Kan du helt til slutt si noe om programmet som kommer i neste sending fra Radio Cities? I neste sending så vil det bli en del intervjuer, og det vil bli... Vi har vært en liten tur ned på EPA og pratet med noen folk, noen lyttere. Og vi har også blitt stilt en del spørsmål fra lyttere, og i tillegg så vil det bli musikk. Hovedsagen er musikk. Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre. Kanskje. Og intervjuer Ole Bjørn Rong. Santa Eulalia er byens skytsengel. Ja. Feil ord, kanskje. Jeg er ikke så veldig inne i dette her med sånn katolsk terminologi. Men det er i hvert fall hun som er Jomfru Maria, skal vi si det sånn, for hele Merida. Og så hette hun ikke engang det. For hun hette Santa Eulalia. Jeg må si, dette er ting jeg ikke forstår noen ting av.
men det jo sånn katolske greier. Det huset de brant i ovnen, og derfor hette alle bageriene her i byen stort sett ovnen de brant Eulalia i. Dette er kjerken hans. Dette er basilika. Det er Santa Eulalia. Så rett og slett kjerken det hun de brant i ovnen. Under den er det en krypt som er det siste monumentet på ruten i Mérida. Krypten til Santa Eulalia og senteret for forståelse og tolkning. Egentlig er kjerken på innsiden heller ikke så verst. Jeg vet ikke hvorfor de ikke har lagt den det som en attraksjon. Men det har de ikke. Det er kun her i kjelleren som er en del av kulturruten. Jeg synes det er litt vanskelig å finne et motiv her nede. For alt er liksom på en måte likt. Men nå bare tar jeg en sammenheng med videosekvenser. Kan de like det eller mislike det de som vil? Oppe her er det så vidt jeg husker i hvert fall noen gamle malerier det går an å se litt av. Men det er ikke akkurat sånn at det pirrer interessen dette. Og der er de gamle maleriene. Får vel zoome inn på det da.
Der plasser hvor det har lagt hål opp til kirken opp forbi. Men det var jo ikke lys på det, så dere får vel ikke sett så mye. Men dette i hvert fall, det tar ikke noe. Jeg påstår at dette er veldig spennende, det er jo nok så feil. Det er vel omtrent så kjedelig som det går an å bli, og sånn historiske monumenter. Og så er det jo en grav der, så det er egentlig mange veldig fine ting i og for seg. Men det er bare det at har du sett stein, så har du sett stein. Og jeg har sett så mye stein at jeg begynner å bli litt kritisk til stein. Ja, det er egentlig bare Casa del Anfiteatro, om jeg ikke har sett på det nå. Der er det jo altså stengt, som jeg har sagt tidligere. Og de holder på å pusse det opp, gjør det klart en ny åpning. Det vil sannsynligvis ta relativt lange tid før de er klar til det. Men jeg har jo en gammel video, så kanskje vi kan finne den frem og se hvordan det ser ut på Casa del Anfiteatro. For dere som dere ser nede i krypten her, er det ikke spennende. Ikke i det hele tatt. Ja, den videoen jeg snakket om fra Casa del Anfiteatro. Jeg tror vi ser om vi klarer å finne den til i morgen. Men denne kirken, Basilica de Santa Eulalia, den er, skal vi si at de er ferdige med opppussingen av to tredjedeler. En tredjedel er fremdeles en skikkelig ruin. Og på grunn av det så blir han ikke fremstilt for turisterne. Altså, den er alltid stengt, bortsett fra når det er messer. Da pleier ikke jeg gå inn i kjerker under messer, for at selv om jeg ikke tror selv, så respekterer jeg jo de som er troende, og de som er rett til å ha en gudstjeneste uten at det kommer inn en filmfotograf og forstyrrer de. Men for 13 eller 14 år siden, 14 år siden tror jeg det, i den tiden hvor jeg hverken hadde videokamera eller iPhone, jeg hadde en Nokia N70 mobiltelefon, så tok sånn 240 oppløsningsvideoer, så gikk jeg tilfeldigvis forbi akkurat i begynnelsen på messen. Og så, det så ut som det var veldig lite folk, så jeg gikk forsiktig inn og så. Inne i lokalet, der var det to stykker som satt og hørte på en prest som ikke sto på noe prekestol. Nei, han var på, tydeligvis på et kassettbånd, for du hørte at det var dropout i lyden av og til. Til og med et litt slitt kassettbånd var han på. Så da tenkte jeg at, ok, jeg tror ikke det gjør så mye om jeg går rundt og filmer litt. Så dere får holde ut med kvaliteten. Det er, som sagt, Nokia N70 i 240 oppløsning. Salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito.
I dream about you when the night comes down on my head. I think about you when the days get too hard to take. Oh, my love, you're so far away. What it means to me, do you know? How it gets to me, do you know? I'll never give up, this time it's for real. Do you know what it means to me, do you know? How it gets to me, do you know? I'll never give up, this time it's for real. I feel like you do when the road gets too long. Oh, you know I need you. At this stage, there's no one to hold. Oh, my love, you're so far away now. Ooh, do you know what it means to me? Do you know? How it gets to me, do you know? I'll never give up, each time it's for real. Do you know what it means to me, do you know? How it gets to me, do you know? I'll never give up, each time it's for real. Do you know how it gets to me? Do you know that I'll never give up? This time it's for real, real. Peter det, i et av hans mange band, Modesty Blaze. Du vet, Peter han har skiftet navn oftere enn det Bjarnar skiftet underbukser. Var det noen som tok den? Ikke noe negativt sagt om Peter. Han gjorde det nok hver dag. Han en djevel på fele. Han har lagt mye rabalder. Rabalder? EU eller EU ikke? Yeah.
ingen skrubler, hvorfor skulle man have? Nej, det er en herlig dag, slet ingen særlig dag, men den er der alle hjerter jubler en privat. Det er sommer, det er sol og det er søndag, alle hjerter er så glade og fri. Smile frem, det bliver dit ansigt jo så kønda, alle fugle kan en glad melodi. De lyse sider skal du se, den skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne tre, de tre du ved. Det er sommer, det er sol og det er søndag, smil og vær i solskin, så søndags humør. Du bliver i godt humør, du får en flot kulør. Glem der skat og dit og dat og hvad der piner jer. Jeg er bort fra kontor og stør, ud i det grønne løb. Glem butikken og fabrikken, nyd hvad livet er. Det er sommer, det er sol og det er søndag, alle hjerter er så glade og fri. Smilet frem, det bliver din ansigt jo så kønne, alle fugle kan en glad melodi. De lyse sider skal du se, den skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne tre, de tre du ved. Det er sommer, det er sol og det er søndag, smil og vær i solskin, så søndags humør. Tit føles ugen lang, tit føler man en trang. Det kan være svært at få en søndag til at gå. Seks dage træller vi, med glæde tæller vi. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Åh, det er sommer, det er sol og det er søndag, alle hjerter er så glade og fri. Smilet frem, det bliver dit ansigt jo så kønda, alle fugle kan en glad melodi. De lyse sider skal du se, den skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne tre, de tre du ved. Det er sommer, det er sol og det er søndag, smil og vær i solskin, så søndags humør. Det var Lørdagspikene med originalen og den sangen som har blitt kanskje mest kjent gjennom filmserien Far til fire, som jo var veldig populær. Ja, ikke bare når jeg var ung, men også når jeg var masochist, holdt jeg på å si. Jeg har kjørt Far til fire på kino, jeg. Til og med på nattkino, med et uheld. Det er jo en historie for seg, egentlig en morsom historie. Den kan kun fortelles på en søndag, men vi får se om jeg husker det om en uke. Forrige søndag glemte jeg at det var søndag, så da fortalte jeg ingenting, men nå har vi i hvert fall sagt det på en søndag. Sitte her er en ganske bra program, som heter Norsken, Svensken og Dansken. Skal vi se, så kommer jo også masse rare pussvarsler og sånt. Jeg synes kanskje ordens nye. Årets nye ord, det må jo nesten være mutantkommuner. Mutantkommuner. Det skal snakkes om mutantkommunene i en nyhetssending, ekstra nyhetssending, så øyeblikk begynner. Så vi får vel se på den. Mutantkommuner. Jeg lurer om de er lederreplikanter. Disse mutantkommunene. Vet du hva? Jeg synes det ser med smittetallet når det hele er deprimerende at jeg tar meg en kruskampo. Selv om det er søndag. Alle Knud så sa at ølet vet hverken hva dag det er eller hvor mye klokka er. Godt sagt, Knud. Hei, altså, jeg har jo nå barbert meg for å kunne gå bort på apoteket. Men det er alt for mye folk ute og går nå, så jeg tør ikke. Vet, solen har kommet frem, og det er faktisk, ja, det skal bli 15 grader. Det er helt vindstille, så det er egentlig bedre vær enn på lenge, så jeg kan jo forstå at folk har lyst til å gå litt. Men jeg kan egentlig ikke gjøre det heller, at jeg tør. For det at er det en ting som er sikkert at smittetallene er på full fart rett opp ifra en region som for
bare få uker siden knappast hadde hatt smitte. Denne bydelen vår, eller disse to bydelene som ligger på denne siden av jernbanelinjen, har jo fått egne smittetall i den lokale pressen, både aviser og i, på lokal-tv-kanalen. Ikke regional-tv, men bykanalen, de har vist det. Og smitten har jo vært på andre siden, sørsiden av jernbanelinjen. Men jeg har faktisk klart å snike seg over her til også. Så nå er det ikke noe trygt sted å være. Selv apoteket som jeg skal til, jeg vil ikke så veldig bekymret for å gå til, men veien bort har jeg lite lyst på. Så selv om jeg faktisk er tom for den ene blodtrykksmedisinen, så lurer jeg på. Altså jeg har fått et råd av legen hvis det plutselig skulle komme i en sånn situasjon, men hva jeg skal gjøre. Jeg har nemlig to typer blodtrykksmedisin jeg går på, så jeg skal bare dele den ene i to da. Så kan jeg ta den i kveld. Så får vi heller kjøre til et apotek i morgen. Parkere rett ut forbi. Ja, for dette, ikke sant? Kruskampo og bilkjøring er ikke noen god kombinasjon. Så det får vi gjøre i morgen. Skal vi se. Nå tenkte jeg at jeg skulle begynne å lese kommentarer, men nå begynner den ekstra sendingen, så la meg få med hovedpunkten ifra den. I kveld kommer koronatiltak for nye områder rundt Oslo for å hindre spredning av mutantviruset. Skolene i Oslo-området må være på rødt nivå i lang tid fremover, frykter kunnskapsministeren. God ettermiddag, klokken er 12. Ett minutt over 12 faktisk. Og det går mot innstramninger i flere kommuner nær Oslo. I dag er det ventet nye tiltak i Asker, Bærum, Lillestrøm og Drammen. Det er kommunene selv som har bedt om flere smitteverntiltak for å hindre spredningen av denne muterte virusvarianten. Ifølge statsminister Erna Solberg blir de sannsynligvis ikke like strenge som i Nordre Follo og nabokommunene, som i går fikk de strengeste tiltakene siden mars. Og kollega Joakim Reikstad, hva er det siste nå? Ja, nå har regjeringen da innkalt til en orientering om dette her klokken 21 i kveld, så det er jo en stund til vi får de faktisk svarene på hva det er. Spørsmålet er jo hvilke tiltak man velger å sette inn i disse kommunene. Det skrives her at det anbefales i hvert fall fra helsemyndighetene tiltaksnivå 4, som er et nivå under det Oslo og Follo-kommunene, hvis vi kan kalle det det da, disse 10 kommunene fikk innført i går. Han er byrådsleder for en allerede koronastengt by. Det var en stille hovedstad som sammen med 9 andre kommuner trappet opp koronatiltakene. Innføres det fra i dag de strengeste reglene som gjelder i Oslo siden 12. mars. På noen områder innføres nå de strengeste reglene noensinne. Årsaken er den britiske mutasjonen av koronaviruset, som er påvist flere steder i landet. Men nå har vi med oss vaksineforsker Gunveig Grødeland. Ville det vært det mest effektive for å få bukt med dette muterte viruset, altså å vaksinere der det er mest smitte? Det aller første man må huske på da, er faktisk at etter vaksinering så tar du noen uker før du faktisk får noen effekt av vaksinen. Sånn at det å vaksinere for å hindre et pågående utbrudd er egentlig ganske vanskelig. Det sagt, så kunne man jo vurdere å vaksinere kanskje de regionene hvor det er mest tenkbart at du vil få smitte fremover, for å hindre på forskudd at vi får denne typen scenarier. Vaksiner til Pfizer og Moderna skal jo være lettere å justere ved behov. Tror du det blir nødvendig?
Ja, det blir nødvendig. Det store spørsmålet er når det blir nødvendig. Og det er noen varianter av virus som finnes blant annet i Sør-Afrika, hvor man tror at vaksinene har en litt redusert effekt. De vil fortsatt fungere, men litt dårligere enn vanlig, sånn at man må nå begynne å tenke på når man faktisk skal oppdatere vaksinene. Vi er ikke der ennå, men vi kommer dit i løpet av det neste året sannsynligvis. Og selv hvis disse virusene ikke er farligere, så vil det i seg selv at de smitter enklere tilsi at flere kan bli smittet, noe som igjen vil si at flere kan bli alvorlig syke og vil få økt press på helsevesenet. Hørte du meg? Nei, det gjorde du ikke, men jeg spør en gang til Gunveig Grødland. Hva er det aller viktigste de må gjøre nå? Det aller viktigste er egentlig som alltid avstand og håndvask. Og når man får tilbud om vaksine, så vil jeg jo anbefale at man gjør det. Fordring der fra vaksineforsker Gunveig Grødland. Takk for at du var med oss her. Og kunnskapsminister Guri Melby sier at hun frykter at skolen i Oslo-området må være på rødt nivå i lang tid fremover. Hun ber foreldre være tålmodige med skolene. I går bestemte regjeringen at alle skoler, også på barnetrinnet, skal være på rødt nivå i 10 kommuner i hovedstadsregionen. Og Joakim Reigstad, hva kommer til å skje med skoler og barnehager i de berørte kommunene fra i morgen? Ja, dette er jo et spørsmål som veldig mange vil ha svar på i dag, og gjerne raskest mulig. Men det er fortsatt litt uklart. Oslo kommune, som har de aller fleste skolene her, de har jo varslet at de vil komme med noen nyheter i løpet av dagen. Denne mutasjonen gjør at viruset sprer seg raskere, det sprer seg raskere og det sprer seg lettere. Det vil si at det vi har levd med til nå, 1 meters avstand, det er kanskje ikke nok. Kanskje ikke vi kan være 5 stykker samlet i et rom med dårlig ventilasjon, fordi at viruset sprer seg mye raskere der. Kanskje virker ikke munnbind like godt som man har trodd med denne virusvarianten, slik at man må muligens, hvis dette, og da skal vi undersøke, hvis dette får fotfeste i Norge, det vet man ikke enn om det har fått, men hvis det skjer, så kan det hende at vi også må forvente at smitteverntiltakene blir enda mer inngripende i hele landet, og da snakker vi kanskje om veldig lang avstand mellom mennesker, for eksempel for å holde smitten nede. Takk, Joakim Reistad. Det der han Joakim Reistad sier om at masker kanskje ikke verker like godt mot det muterte viruset, Det var jo for så vidt hovedsaken i kaffebloggen Ekstra av 20. januar. Hvor så ble sagt mye om det. Og det verker som at de vanlige maskene som fungerer veldig godt mot koronaviruset sin original utførelse, ikke er like effektive mot mutasjonene. De er vist i stand til å passere gjennom det tøyet som masker ofte er lagt av. Så nå driver de jo undersøke og teste det da. Men det som i hvert fall er helt sikkert, at en sånn en, hva heter det, NK95, du bør ha noen sånne i huset, for de stopper fremdeles det muterte viruset. Det samme gjør denne her, så ser det ut som en bleie. Den også stopper viruset. Problemet med både denne og denne, at du kan ikke vaske dem i vaskemaskinen. Den her kan du egentlig ikke vaske i det hele tatt, men du kan kanskje sprøyte alkohol på den en gang, og så la den tørke. Men jeg vil ikke gjort det mer enn en gang, og alkohol i Norge, det er jo så dyrt at jeg tror til og med norske priser. Her i Spania, altså disse her engangsmaskene, for de er jo egentlig engangsmasker, selv om du kan bruke de et par ganger. De er relativt billige, men i Norge så de var veldig dyre. Denne her, en NK95, den er jo heller ikke noe særlig billige, og går heller ikke an å vaske i vaskemaskinen.
Men du kan jo i hvert fall, siden denne her er såpass dyr, spandere litt sprit på den. Og det kan du gjøre et par ganger. Men er han blitt skjeden, så har han blitt skjeden, og de er ikke så veldig billige. Denne her er ikke for skjeden. Så, men jeg har faktisk aldri brukt den, jeg har bare brukt den til å vise her på TV-en. Jeg fikk et par av apoteket, men jeg sa jeg skulle vise masker på TV. Så, er de noen tøymaskene kan være at det ikke er noe særlig effektive mot den slags. Denne er effektive, men er svært vanskelig å rengjøre. Det de sier at du kan gjøre, er å ha sånn klor på spray. Men det er også kun en gang, så dette, da blir han i stedet for engangsmaske en togangsmaske. Men engangsmaske vil ikke si at du bare nødvendigvis trenger å bruke den en gang, altså hvis du stapper den i lommen sånn. Altså den masken der, den er utbrukt, den har jeg brukt opp funksjonene til, så jeg bruker den bare til demonstrasjon. Men hvis du da stapper den i lommen, og du er helt sikker på at det ikke er koronavirus der, så kan du ta den på deg. Det ser du ofte politikerne gjør når de holder taler. Hvis de har veldig, veldig lang avstand. De fleste har jo maskene på når de taler, men hvis det er veldig, veldig lang avstand, så tar de den av seg foran mikrofonen, og så tar den opp av lommen igjen og setter den på seg. Ja, du har sett sånn Gunnar Cuomo og gjør det samme. Men skal du bruke klor på den, så bare gjør det en gang etterpå må den hives. Denne her er, som jeg sagt, denne er utbrukt, det er bare en sånn demomaske. Nei, det er jo forferdelig hvis det at masker ikke lenger er effektivt nok. Men hvis dere hører på det han sier i kaffebloggen Ekstra av 20. første, så tyder det jo mye på det da. Og det er jo derfor at jeg ikke tar gå ut omtrent i det hele tatt. Nå er det så mye folk ute at jeg har bestemt meg for å ikke gå til apoteket i dag. Jeg kommer da til å dele en av de andre som jeg har et par igjen av i to. Og så kjører vi til apoteket i morgen, da vil jeg ha et visir. I tillegg til maske så vil jeg begynne å gå med visir. Hva er en plastikkpose rolig? Ja, og altså det tar jo å løse alle problemene veldig fort, mine veldig fort hvis jeg har det. Ja, men kan du lade meg et par hull fra øynene? Ja, men nei, det kan jo ikke. Altså, egentlig visir er ikke helt ideelt det heller, for du vet, koronaviruset smitter via øynene. Sånn at det du må ha, det er egentlig dykkerbriller, spetsittende dykkerbriller under visiret. Ja, men jeg har ikke den da. Vi har gaffertei. Ja. Du vet, du tok med gaffertei til morgenen til og med. Ja, ja, jeg vet, jeg hadde gaffertei. Så det du gjør, jeg kjører bort selvfølgelig, så når du går til bilen, så teiper du gaffertei foran munnen, og så går du bort til døra, tror du maske på deg, så holder du for nesa når du går inn. Ja. Og så greier du å holde pusten mens du gir de kortet ditt. Ja, nei, altså... Du kan med dykker, du greier å holde pusten av noe. Jo da, men altså, Endre, jeg har ikke dykkermaske. Du må enten ha en tett sittende dykkermaske, eller dykkerbriller. Ja, men du må jo ta plastik. For det at, husk nå på at viruset smitter via øynene også. Det er ikke bare nasen og kjeften. Det er et lite problem. Ja. Så derfor så må jeg ha både visir og dykkerbriller. Men i første omgang så nøyer jeg meg med visir. For jeg holder med tross alt veldig lang avstand til folk da. Ja, det er et problem. Ja. Men det var altså... Det kunne gått baklengs igjen. Masker. Du kan se at de har testet... alle typer masker som har blitt solgt i Spanien, tøymasker og absolutt alt, er skikkelig gjennomtestet mot originalen. Og det verker godt mot originalen, men det er helt tydelig at det er annerledes med disse herrene mutantene. Hvem er det? Det er det dummeste på lang tid. Hvem som sier det? Det, du hører... Ansiktsmasker er ikke laget for å virke mot et spesielt virus. De er...
tøymaskene der ikke, altså mange typer ok, og mange typer ikke gode nok mot den nye versjonen. Bare, altså, hør hva de sier i Tyskland, de forbyr faktisk tøymasker i Tyskland nå. I Tyskland det påbudt med denne her NK95. Det kun den og sånne engangsbleier som tillatt i Tyskland nå. Bare hør på Tyskland, og de innførte det i går. De innførte det i går. Men til og med sigarvarer, når vet du ingen av dere turte gå ut, så gikk jeg bort på apoteket og kjøpte de N95-masken til dere begge to. Ja. Og du brukte den siden. Ja, men de bruker jo helst ofte den der med tøymasken som er så mye mer behagelig å ha på. Ja, men du må ikke gjøre det. Du som er så livredd. Jeg vasker den jo med 65 grader, og det funker veldig bra mot original. Viruset. Men nå sier de at spant, du, har ikke, ser du ikke kaffe i bloggen endre? 25. Nei, 20. Var det ikke det jeg sa? Nå har jeg tatt vekk den siden med datoen. Men der hører du veldig tydelig at de snakker om det problemet. Ja, ok, jeg skal ikke avbryte det med nå. Jeg reserverer meg for tro på sånn bullshit. Så nei, du må holde lengre avstand hvis du bruker vanlig tøymaske nå. Før var de ok. Ja, men ønsker avbryte på siste gang. Det derfor jeg kjøpte. De koster jo faen 120 kroner stykker de kjøpte. Ja, jeg vet det er dyre. Det derfor jeg kjøpte de, for det er god kvalitet. Ja. Herregud. Men de er alt for dyre. Sindre han sier at han venter på at hele landet må stenge ned. Det er veldig mange tilreisende til Oslo fra mange kommuner. Forstår at det er sånn at situasjonen er uoversiktig i Follo og Oslo, ja, det kan du trygt si, Anne. Knut han venter at vi får Bent Høie dag. Ja, du vet, som sagt, meg og helseminister Bent Høie har akkurat den samme utdannelsen innenfor pandemi og smittevern og ja, helse i det hele tatt. Vi har akkurat samme utdannelse innen det fagfeltet. Innenfor andre fagfelt så kan man si, jeg tror ikke han er utdannet som kinomasjosist. Så der har jeg et pluss i forhold til han. Nå må vi se, jeg vet at jeg skriver kommentarer her, men det der får de opp med den andre drittappen til. Nå må vi se, nå kan vi se. Jeg ser Reodor på felgen, han liker ikke performancekunst. Skal vi se litt performancekunst? Dette her, det er ifra en direkte sending fra Solastranden i 92. Han som står på trappen der midt i bildet, det er performancekunstner Gjert Meling. Og det var en direkte sendte performance. Og hvis du kan si at du synes det er litt langtekkelig, så må jeg si at jeg har tenkt det samme, men det er performancekunst. Du kan ikke si dømme performancekunst bare basert på en performance. Altså, hvis du er interessert i å se litt, så søk opp noen videoer jeg har lagt ut. Gil Denmark performance. Du finner det jo under noe som heter Stavanger Spekulum direkte. Der ligger det flere performanser av Gil Denmark. Men jeg tror også at jeg har skrevet Gil Denmark performance video, video compilation som titel på en samling med hans videoer. Det er ganske interessante. Det som er litt typisk er at det aller meste performancekunst foregår jo uten klær og kan derfor ikke vises på YouTube. Men nå har YouTube endret reglene, så hvis jeg bare hadde fått overført de originalene til Gil Denmark, så kunne vi jo lagt ut det også. Ja, for nå kan du nemlig flagge de med 18-årsgrense og si at dette her er kultur eller TV-historie, så blir naken videoer liggende. For performancekunst foregår i alt vesentlig grad naken, sånn som Gjert var der på Solastranden.
Ja, Knut snakker om at det interessant å se at Spania slår alle rekorder for smittevern. Og det inkluderer jo Extremadura. Ja, det er ganske tragisk. Det er det der, altså, dette viruset har mutert, ellers lå jo regionen her, for eksempel, hadde jo praktisk ikke hatt smitte før det nå eksploderte etter jul. Altså, jeg sa jo at julen måtte avlyses, men det var jo ingen som hørte på meg. Jeg ville jo avlyse julen, jeg. Ja, jeg ser at Knut og Reodor en eller annen plass har hatt en lang diskusjon. Antallet smitter, det er så variabelt, Reodor, at det er helt annerledes i dag. Jeg er sikker på at det er blitt enda verre i Spania. Og, ja. Men det er i hvert fall ingen tvil om at idrett er vel midt i smittespredende. Det er det ingen tvil om. Det er altså kvinnedagen er vanvittig smittespredende. Og den derne håndball-VM, det er jo en skandale. En rett og slett en koronasmitteskandale. Men det å drive og liksom konkurrere om hvem som har mest smitte, eller hvem som gjør det best, sånt, det er... Jeg vet ikke hvor interessant det er, da. Altså, problemet er at... Sindre skrev jo at han var redd at han ble ned lockdown i Norge. Ja, det skulle ikke forundre meg om han da blir lockdown i Norge. For dette her viruset har spredt seg i Spania nå. Ja, det har jo tydeligvis kommet til Norge da. Så, nå klokka 21 i kveld så tror jeg at regjeringen kommer til å ta til vede og åpne vinmonopolene. Sånn at ikke folk er nødt for å dra til nabokommunen for å sikre seg. Altså, ikke alle som liker Cruz Campo. Jo, altså, alle som liker øl liker jo Cruz Campo, men det er jo ikke alle som liker øl. Det var mer enn det jeg skulle si. Ja, Ranveig, jeg håper du snart får orden på helse, sånn at du får brukt den nye tripod. Skal vi se hva du skriver i dag. Hun fikk tårer i øynene av 50-tallsbilene og solskinnet. Synes at det var litt psykedelisk. Du vet, en Erling. Han er egentlig en greie kar, Erling, altså, men han er litt skadet av... ja, altså... Jeg har lov å snakke om dette her av Erling, for at han vil gjerne at forente familier blir litt mer kjent. Det fandenskapet de har stått for. Han ble jo på en måte kapret inn i den sekten der. Og alvoret gikk ikke opp for han før han derne pastor Muen døde. Det er derfor han blir kalt for Muen-sekten, i tillegg til at han hette de forente familier. Kan jo bare google og se hva slags fantenskap det var. Det har Erlingsledet med. Så han har jo blitt litt sånn anderledes, men en kjekke kar. Og jeg er helt sikker på at han forstår at jeg trekker i han, for han trekker i meg, for jeg vet at han er kristen, at han umulig kan støtte Trump. Altså selv litt for at han har brødet med sektor, så er han fremdeles kristen. Nå driver han med det samme, så... Nei, vent litt, Muen har aldri, med forente familie, aldri vært en ting kristne om det, da. Nei, men de har hevdet det selv, da. Den verste form for vranglære som finnes på jordens overflate, til og med mormonene er bedre, til og med scientologene er bedre. Okay. Ja, jeg er helt enig, men det er derfor jeg sa at de skulle google det og se hvor gale det var. Husker du hvor hjernevaskende Erling ble av det? 6 år etter han reiste fra Norge, så snakket han norsk i brokken. Det er til og med ikke at det vasket ut nordmannen. Jeg blir sjokkert. Ja, altså, det er jo sånn at når jeg snakker med han, og det gjør jeg faktisk for meg. Det er absolutt ingenting med kristendom å gjøre. Ingenting. Til og med islam har med kristendom å gjøre enn det helvete forente familiesekten. Men jeg skal ikke avbryte det nå, kanskje.
Nei, når jeg snakker med han, så snakker jeg norsk, for det forstår han veldig godt. Han kommer jo fra Stavanger, men han svarer alltid på engelsk. Så han kan ikke snakke norsk lenger, så endre seg. Det er ganske sprøtt hva en sekt klarer å gjøre med hjernen til et folk, til et menneske på såpass kort tid. I dag har han samme jobben, så jeg har forstått at det, vår gode venn på Karmøy har. Han driver og transporterer varer rundt omkring. Så han får vel oppleve litt av USA. Han bor ellers i... Han bodde jo opprinnelig i Austin, men jeg tror det skjedde noe med ACTV, og da ble han så deppet til de flyttet til Houston, for at det var avdelingen av forente familier der også. Han bor vel fremdeles i Houston, men er ikke lenger en del av forente familier. Men det har skadet han. Ja, det innrømmer han veldig at det har skadet han. Ja. Erling, han har min medfølelse og Ranveig. Og han har vel egentlig lyst til at det skal bli lagt et TV-program for å fortelle hvor forjævlig den der sektor der var, altså. Jeg har snakket litt om fundamentalismen. Nordmenn har dratt til USA og startet sektor med Knut i går. Og en av de aller verste er jo også denne her Brunstad. Smith, var det det han hette? Jo, derfor heter Smiths venner. Eller var det Smith han? Endre, grunnleggeren av Smiths venner, hette han Smith? Nei, det var noe annet han hette. Jeg tror det er Carlsen eller Jonsen. Eller... Nei. Kan godt hende han hette. Nei, han hette sannsynlig Smith. Han hette vel gjerne bare Smith. Men hvor kommer Brunstad inn i bildet? Jeg må spørre Helge, rett og slett. Jeg lurer på om jeg kjenner den plassen i Kjøpte som heter Brunstad, jeg er ikke sikker. Men kalte du jo bare i ungdommen for flettesektor. Til og med Helge synes det var ok å bli kalt for... Men når du først snakker om Smiths venner, så er det like problem. Det er bare i Norge et par andre land. Jehovas vittner er et mye større problem. Jo, men Jehovas vittner har ikke utvandret til USA fra Norge. Det har Smiths venner. Det var det jeg var inne på nå. Det er veldig få Smiths venner i USA. Nei, det er en hel gjeng, egentlig. 50? Ja, det googlet vi nettopp, snakket med om Knut. Og det var større enn både meg og han trodde, egentlig, men det var ikke noen kjempesfære. De var større før. De har blitt mindre. Og Smiths venner, de lov å ha TV i husene. Ja, nå, ja, men det er jo... Alt er tilgitt. Ja, men det er jo nå, og det gjør jo at både Helge og Knut og alle som har vært... Ikke Knut i Santa Fe, han har aldri vært i Smiths venner. Knut Helgeland, at alle de er så forbannet på... Ja, de fikk ikke se på TV når de var unger. Når de ble voksne, så ble de liksom fortalt at nå var TV-en... blitt bra, for det er at nå gikk det an å sende religiøse programmer på TV. Så nå var TV-en bra, men de har aldri fått sett barna-TV. Altså, snakk om en gammel pumpel eller pilt, eller han der er pedofile. Jeg skal fortelle en ting. Hvis det er en ting som er fordel ikke å få lov å se på TV, at du slapp å se pumpel og pilt, det er de mest traumatiske, forferdelige tingene hele. Jeg har aldri sett noe verre i hele mitt liv. Men tenk liksom, de ble alltid stengt i den plassen, lette litt desperat etter plassen kom seg ut, så kom hele denne Gorgon og lo og skulle gjøre noe bad med det. Ja. Nei, det også... Men jeg synes at det handler om det pedofile Mr. Nelson var verre. Og Pernille og Mr. Nelson. Husker du når han... skal ikke fortelle en gang historien om Mr. Nelson og Bjørn, men det kan sikkert du gjøre. Ja, når bjørnen endelig kom, så gjemte han seg i kisto. Pernille ordnet opp med bjørnen, og etterpå så kom han inn og ut av kisto og sa, ja, det var en veldig interessant kiste, han skrøtta den siden. Nei, det var den første han sa, når han kom ut av kisto, er bjørnen vekk, Pernille? Og når Pernille sa ja, så begynte han å skryte sånn. Ja, ja. Han hadde drept tusenvis av bjørner i Alaska. Ja, han bare slengte de hit og dit, han var en verke liksom. Når det kom en bjørn, så løp han og gjemte seg i en kiste, og så lå han der helt inn i Pernille, så hadde trykt ut. Jeg likte best romlingene.
Husker du sangen? Ja, men hør da, husker du sangen på slutten av Pernille-episoden? Ta tøyet ditt på deg og skynd deg hjem, du min lille venn. Jeg skal love deg en ting. Hvis dere som hører på det, ser det og finner det på YouTube, du bruker en skrekkfilm. Ja, ja, ja. Det var en grusom sang. Og timen er slutt for denne gang, for denne gang, for denne gang. Ta tøyet ditt på deg og skynd deg hjem, og skynd deg hjem, du min lille venn, du til min lille... Ja, altså dette har ikke jeg hørt på, holdt på å si 60 år. Nei, jeg så ikke barnetiden når jeg var to, men bortimot det. For jeg har aldri sett Pernille siden, men den har brent seg inn i hukommelsen min. Som noe av det jæveligste jeg har hørt. Ja, men tenk deg, Mr. Nelson. Trøndebart, solbriller og six-cap. Pedofil. Pedofil, ja. Ja. Herregud, det er sånn de tar seg trykke bilder fra FBI. Har du sett denne mannen? Hymeskapen, sånne typer. Nei, helt forrige. Ja, men... Jeg vil utfordre de som hører på denne bloggen til alle. Gå på YouTube og finne noen gamle Pernille-episoder og se hva synsynet det er. Ja, du finner litt av det på NRK og arkivplayer om det skal være mulig å finne. Jeg mener de som lagde Pumpel og Pil og når Mr. Nelson opplegget skulle være straffet etterpå for dramatisert en generasjon av unger. Jeg takker meg til det tøffe, det lille lokomotivet med stasjonsmester Snillesen og... Jeg likte sammen med Trullebaden. Og hvorfor er Baltasar også? Baltasar var litt bra, men var litt rar også. Vet du hva jeg forstod for senere? Tom og Trullebaden kom fra England, ja. Og Baltasar kom fra Østerbotten. Ja. Det var spesielt en episode med professor Baltasar, så jeg synes at det var litt rart. For han var på en måte oppfordring til herverk. Altså, professor Balthasar, sa han, finnet at regnbuer er jo veldig fint. Men regnbuer... Skulle du sangen, kan du synge den? Nei, Balthasar. I hvert fall han fant ut at regnbuer var veldig fint. Men de var da bare når det regnet, så han lagt en kunstig regnbue over byen. Skal jeg fortelle den? Nei, fortell den ferdig, den historien om regnbuen, så det ikke ble alt for fragmentert dette her. Så begynte det bare å regne, og det tålte ikke den kunstige regnbuen. Så den datt ned og fargeklatter over hele byen, og de var ganske vanskelig å vaske vekk, konkluderte de med. Og så sto der... Konek, var det ikke det der sto i slutten på russiske ting, sånn Konek, jeg tror det var det der sto. Det var alt for liten, det var sånn 5 år. Det som betyr slutt i alle fall. Men jeg kom til å tenke på det samme trulleballen, at når jeg var liten, og det mener seriøst, det var jo veldig, veldig liten, synes det var helt fantastisk. Og så gikk jeg inn på YouTube og søkte opp en episode av det, og det var så sinnssykt dårlig lagt, det var helt horribelt. Jeg kan ikke forstå jeg likte den noen ganger. Nei, all barnetv den gangen var veldig dårlig lagt. Altså, på tokt med Mathilde ble jo lagt før NRK fikk seg VB-maskiner, så det ble jo direkte sendt det. Husker du Katarer? Jo, men altså, la meg snakke litt om på tokt med Mathilde, for det at båden er støpt opp inne i studio. Og det har ungene, de har ventet i mange timer på at sendingen skal begynne. Så de er drittleie. Nei, vi er ikke på havet nå, vi er i et studio hos NRK, sier de der. Og så er det en som sier en sånn, han er veldig glad i søt mat, og sier han, uten mat og drikke, duger helten ikke. Og så ramler han ut forbi kanten, eller om det var han som gjorde det, det var kanskje en av de andre, men samme det. Ut forbi kanten på båden, og brekker beinet, og begynner å hyle av smerter på direkte sending på barnetv på NRK. Så bra var det. Fantastisk. Dessverre, NRK hadde ikke VB-maskiner, så det er ikke opptaket av det. Men det er nok av sannhetsvitner, og et av de som... Jeg så det selv, for å si det sånn. Det var ustyrtelig komisk.
Men det var veldig traumatisk for de som var litt yngre enn meg. På toktene, Mathilde. Nei, men vi må avslutte endre når han bare... Men det er en liten ting. Når vi snakker om tv-serien, så er bare det, men... Når jeg var liten og bodde i Frankrike, så hadde jeg mye med tv-en det var i Norge, sant? Så så jeg sånn serier, sånn som Skippy og Flipper. Men den er litt best for Daktari. Daktari, ja. Den er veldig politisk korrekt nå. Nei, nei, det var ikke derfor, for det var så mye rare ting med det. Det var en haug med rare dyr og sånn. Men en ting som til med den gangen slo meg, at alle de som fikk lov å fly helikopter, eller kjøre biler, eller være dyrlegger, de var hvite. Og alle de som vasket dassene og gjorde alt drittjobben, de var negre, ikke sant? Ja, jeg sa jo at jeg føler at Daktari er veldig politisk korrekt akkurat nå. Men det kom jeg først på etterpoeng. Den gangen så likte jeg den ganske godt. Jeg begynte sannsynlig sånn mistanke til med den gangen. Nei, men jeg er midt i en kommentar til Randvei, jeg. Så takker meg for tips om krimfilmen med favorittskuespilleren. Altså han Harrison Ford, han er jo, som du vet, replikant han. Det er damo, han så jo Rachel. Rachel, hun trodde ikke at hun var replikant. Men du vet han... Harrison Ford, han tar jo denne Voight-kamp-testen på henne. Så hun forstår at hun faktisk er det. Minnene hennes er jo implantert i hjernen hennes fra niesen til Tyrell, lederen av The Tyrell Corporation. Og jeg har sjekket opp The Tyrell Corporation, og en av de største suksessene de har er replikantjegere. Det er altså noen som ikke tror at de er replikanter. Og de har heller ikke noen sånn spesielt kort lifespan. De kan bli 70-80 år. Så Harrison Ford kan bli det. Men han er programmert på en sånn måte at han ikke kan gjøre sånn som Rutger Hauer, som var jo utviklet seg til å bli en bad replikant. Det samme gjaldt tyderen Daryl Hannah. Hun også hadde jo ikke programmene helt i orden. Hun var jo en sånn standard forlystelsesmodell. Hora, er det ikke det vi pleide å kalle dem for? Men jeg ser i katalogen så står de oppført som standard militær forlystelsesmodell. Daryl Hannah. Mens Harrison Ford, han er standard replikantjeger uten spesielt sånne terminasjonsprogram etter 4 år. Så kommer det også en ja han har videre du snakker om den selvfølgelig om den filmen som heter Frantic av Roman Polanski. Og jeg kan anbefale den, ja. Selv om den kunne vært gjort enda bedre, men historien er jo bare så utrolig god at filmen er verd å se. Ja. Men da tror jeg at vi sier at jeg har lest bestrekkelig mye av kommentaren din høyt her, Randvei, for rett og slett jeg må si at appen låste seg, men jeg tror ikke det var så mye... Jeg skulle bare avbryte den en gang til. Vet du hva den beste film på landske lag noen gang? En som heter Tess. Tess er jo veldig bra, ja. Den er basert på en roman av Hardy fra 1840-tallet. Ja, Tess er veldig bra. Jeg fikk en få av seerne lytteren din som har sett den filmen, eller anbefaler det. Sjekk den ut. Ja, men det er ikke en film du kan anbefale for alle, for svært mange vil finne den ganske stillestående. Jeg vil anbefale den for folk som er kulturelt interessert. Ja, det er jeg enig i. For folk som er kulturelt interessert, og folk som liker performancekunst, og kanskje til og med installasjonskunst. Vet du at hun Mari Vik, hun som drev Galleri Koloritten, hun forstod seg ikke på performancekunst, hun sa det var... og tullete greier. Men så var jeg en dag nede for å lage videoer fra en av utstillingene som sier, vet du, nå tror jeg forstår meg på performancekunst.
Du hadde vært ute på, jeg tror det var Kilden, hvor folk hadde parkert handlevogner på en sånn synsige måte. Du vet, de klikker de sammen, sånn at du blir jo stående på en lang, lang rad. Så hadde du stått der oppe og sagt at det ser jo ut akkurat som kunstinstallasjon. Så hun ble plutselig interessert i installasjonskunst på sine eldre dager. Nei, vet du at nå er det tid for å takke de som er ansvarlige for noe av det første vi så i dag. For denne her vanvittig bra musicalen av Andrew Lloyd Webber og... Det er ikke Don Black han heter. Ja, det kommer jo snart da. Andrew Lloyd Webber er jo definitivt mest kjent for en litt lengre musical han lagde sammen med Tim Rice. Hva heter den? Skal vi ta det sammen, Chris? What's the buzz? Tell me what's happening. What's the buzz? Tell me what's happening. It seems to me a strange thing. Mystifying that a man like you can waste your time on woman of her kind. Da synger han. Det Judas som synger det forresten. Oh, Jesus Christ Superstar. Jesus Christ Superstar, ja. Men vet du hva, det opptaket vi gjorde på teateret, før det kunne vises offentlig, så forlangte Andrew Lloyd Webber å få se det. Så han har holdt i en kassett, så jeg har spilt den. Så via den kassetten der, så har jeg fått på en måte overført fingerhåndtrykket mitt til han. Men jeg kan ikke regne han som en første note for det, altså. Men han har definitivt holdt i en videokassett som jeg har holdt i. Satt den i en videospiller og sett den videoen. Hvor langt er du for Ronald Reagan i noten? Jeg er to. Ja, jeg er også to. Ok. Men jeg er dessverre to fra Andrew Lloyd Webber også. Altså Marit, hun som lagt den norske versjonen, har hilst på han. Så. Men at men han har... Det er CD-en som har holdt på, så... Spesielt den perioden hvor vi lagde TV og holdt på en måte budsjettet der, så møtte vi så mange folk, og de folkene hadde så mange noter ut fra seg. Ja. Jeg tror du finner knappest den politikere i verden, som var de for 30 år siden som ikke hadde to noter ut fra. Ja, for eksempel, jeg har jo kommet helt på Kåre Kristiansen, så det gjør meg jo... Putin, to noter. Ja. Og jeg har håndhilst på han, NRK-kjendisen, reporteren. Jeg må vise den videoen her i kaffebloggen en av dagene. Einar Lunde. Altså, jeg er bare en nodig fra Nelson Mandela. Men også alle de der tyrannene, for han var jo en aktiv reporter. Så han drev jo å intervjue alle tyrannene. Mange av de holdt sånn, han holdt på diskret. Hvor langt er du fra Stalin? Stalin? Jeg er tre nodig. Fordi jeg har håndhils på Bondevik, Bondevik har håndhils på Gerhardsen, og Gerhardsen har håndhils på Stalin. Ja, ja, Bondevik, jo da. Så jeg er tre noder på Stalin. Ja, men jeg tror jeg er tre noder for Stalin, for jeg har vel... Jo da, jeg håndhils det på Bondevik. Ja, jeg gjorde det. Det samme er selvfølgelig for Khrusjtsjov også. Ja. Og sannsynligvis han der Fidel Castro. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det. Ja. Nei, men altså, hvis du regner på det der med nodeteorien, så vil du se at du er... Det er nesten ingen i hele verden du er mer... Altså, fem noder. Du er ikke mer enn fem noder fra noen i denne verden. Så at det er... Det er helt uenig. La oss si for eksempel, hvis du bodde oppe i båtsalen, og du har fisket hele ditt liv, så hadde du... Ja, men da har du aldri hilst på noen, og da er du ikke med i nodeteorien. Du hilser på en skikkelig om du fisker der. Ja, ja. Men de har ikke noe sånn... Det er nøter, det andre. Fiskenøter er annerledes enn noter. Jeg må si en til de som hører på det. Grunnen til at vi er noter 2 og 3 til så mange var på grunn av det de holdt på med piratradio og TV og alt det der. Ja. For det møtte vi så mye forskjellige folk. Ja. Så derfor er vi noter 2 og 3 på en tredje. Og så har jeg vært på diverse filmfestivaler og hilst på han, lederen av DreamQuest. Som er den største produsenten av spesialeffekter. Ikke for å utsette kaffebloggen, gjør det lenger, men stille en utfordring. Hvor mange noter er du fra Hitchcock? Fra Hitchcock?
Altså, jeg vil jo tro at Dreamquest har gjort tjenester for Hitchcock også, faktisk, altså, men det må jeg sjekke opp. Jeg må tro jeg minst 4-5 noter fra. Jeg må sjekke opp det, men altså Dreamquest, de eksisterte jo mye tidligere enn Industrial Light and Magic. For eksempel, hvis du tenker på denne filmen, det er buss. Det eneste Industrial Light and Magic har lagt der, det er denne vannsøylen. Alt det andre, det er skikkelig håndverk med svære modeller som de gikk opp og flytter frem og gikk ned og tar et bilde. Kanskje vattnet der, det er ikke røyk. Eller det, vattnet er røyk, det er ikke vatten. De fyller røyk, tar de ett bilde, pumper ut røyken, går der arbeidere inn, gikk opp hele ubåten, tar han akkurat ett bilde frem og gikk ned igjen, fyller de rommet med røyk og tar ett bilde til, og gjentar den prosessen 24 ganger for å lage ett sekund. Altså, det er håndverk. Og Dreamquest er et gammelt firma. Så jeg vil tro at det er far det han jeg har håndhilst på, som sikkert har lagt effekter for Hitchcock. Men det må jeg sjekke opp, rett og slett. I tilfellet så blir det tre noter fra Hitchcock. Det nærmeste jeg kom på note 4, for min, jeg tenkte sånn da. En eller annen politiker jeg møtte i Norge, jeg møtte en skikkelig da, Gerhardsen, Sonja Henni, og hun har garantert møtt Hitchcock igjen en dag i halvdelen. Jeg har håndhils på han som lagt et THX-systemet, Tommy Soliman. X-en står for system. Altså Lucasfilm, sånn at jeg er jo bare to noter fra George Lucas for eksempel. Og alle de filmene som har THX-lyd for så vidt. For han er jo konsulent på alle de filmene med THX-lyd. Så da er det noe tre omtrent ofte aldri holder du? Ja, omtrent det. Det er aldri finansielle verden i Vestkysten. Ja, ja, ja. Bare på grunn av THX-systemet. Men Endre, nå har vi bablet i snart 40 minutter her. Ja, ja. Det begynner å bli så langt at jeg vet ikke om det er noen som gidder følge med så langt. Nå skal vi takke de som skal takkes. Og det er alle de som har stått for den fantastiske produksjonen på Rogaland Teater, som jeg fikk lov å filme, og som Andrew Lloyd Webber har sett. Ha en koronafri dag, og bruk sånne masker som holder mot mutante viruser. Bare ikke bli koronasmitte. Det er veldig, veldig farlig. Jeg har en best mulig dag, alle sammen. Thank you.
fram til blir ditt ansikt jo så grønne. Alle fugler kan en glad melodi. I lyse sider skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne tre. Smarte piger, og der er far til fire. Smilende kommer de, hvert smilende sommer i. Alle glade øjne giver en ekstra smut, der siger. Det er sommer, det er sol, og det er søndag. Alle hjerter er så glade og fri. Smilet frem, det bliver dit ansigt jo så kønne. Alle fugle kan en glad melodi. De lyse sider skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne tre. Det er sommer, det er sol, og det er søndag. Smiler jeg i solskin og søndagshumør. Når Tove vedtak på at lægge ned regering. If you don't have any art, you're pretty much lost.